vi tar inn gjestene, så må jeg bare lese en liten mail vi har fått fra Geir. Han skuespiller I Askerevyen. Og vi hadde lovet Geir å komme og filme han og kollegaene hans, fordi jeg hadde laget en parodi på oss I Mandagsklubben. Dette fikk vi dessverre ikke tid til, og vi ble utrolig lei oss når vi hørte konsekvensene. Bare hør her. Vi I Askerevyen fikk vite at det definitivt ville... Det du som Geir? Ja, Geir. Ja, du Geir, ja! Jeg må bare få lov å lese ferdig mailen vi fikk fra Geir. Altså, vi I... Når du skal snakke nå, Geir, så må du vente til jeg rekker den over til deg. Ja. Vi I Askerevyen fikk vite at det definitivt ville komme noen fra Mandagsklubben for å filme revyen onsdag klokken 19, ettersom vi visst nok var de første til å parodiere Mandagsklubben. Da synes jeg det var dårlig gjort at ingen kom, spesielt for jeg som spilte Nils Ole Oftebro I Mandagsklubb-sketsjen, fikk hodet mitt glattbarbert bare for anledningen. Videre, nå må jeg gå I flere måneder og se ut som en nynazist, og det får ingen nytte I det hele tatt. Hvorfor nynazist? Hvis du skal ligne på meg, hvorfor ikke gammelnazist? Ja, nei, altså, jeg litt yngre da. Ja, det det som kommer av akkurat. Du skjønner at selv om du glattbarbert, du trenger ikke å være nazist. Nei, jeg trenger jo ikke det, men også hvis du ser på meg, sant? Akkurat, vi kutter ut den, ja, vi går ikke videre, ja. Men altså, vi utrolig lei oss for dette, men som en liten trøst, så tenkte vi at du da kunne få låne denne. Parikken, frem til jul. Tusen takk. Det ingen som hører deg. Det funker ikke. Nei, det går ikke. Det ingen som hører deg nå. Mange opereres til feil kjønn. Har det også noe med meg og deg å gjøre? Ja, altså, det jeg tenkte. Vi har litt dårlig tid nå. Beklager, Geir. Du er det neste uke. Nå vi nemlig nødt til å vende til.